Nei, det var bra. Vi har jo rodd ekstremt langt. Jeg og to kompiser ble med på dette her opplegget her, da, den store roen. Vi har rodd da fra Hordamuseet og helt dit. Jeg vet ikke hvor vi er nå, men det er langt i hvert fall. Nå på slutten når vi skulle ro, det var skikkelig med bølger, det var vind, og det var skikkelig tungt, men vi kom oss fram til slutt. Nå er vi på grill, og vi driver og bader, og det er god stemning nå. Så skal vi nå overnatte her og stikke tilbake igjen i morgen nå. Du får se masse fin natur, det er virkelig, jeg vil si det er verdt da. Den store roen er en familievennlig rotur for folk i alle aldre. En samles da en helg på et utgangssted og ror en løype som inneholder kulturhistorie, naturopplevelser og selvfølgelig både smale sund og litt større åpne fjordgap. Årets Den store roen startet på Fanafjorden, på Stend, og gikk først utover fjorden, deretter gjennom smalere sund opp Trettålen, inn Vestrepollen, og der fikk en da se dette gamle drageide som går gjennom veien til Grimseid, før en rodde opp gjennom Ådlandstraumen, og kom ut i Kvitterspollen, der Bergens Seilforening holder til. Så ventet en enorm kontrast ute på Gjellestad, for der var det Norgesmesterskap for vannskutere, og vi med de fredelige robåtene måtte vike og passe oss og ro en annen vei for ikke å komme inn i banen til de som hadde løp. Etter et isstopp så kunne vi da ro ut på Korsfjorden og krysse den rundt Korsneset. Her fikk vi god hjelp av vind og bølge, som var greit å oppleve for mange av roerne. Og mange eksperimenterte også med ulike roteknikker og sette plytter og tilje opp i båten for å få hjelp av vinden til å få god fart på båten. På kvelden så var vi heldige å kunne gli inn på en våg vi ikke visste om, og den lå på Skåtøy, som ligger sør om innløpet i Lysefjorden. Brett, what do you think about the tour? Fantastic, but I'm very sore. You're sore? Yeah, I'm sore. Okay, what about this last bit coming through with the wind and the quarter? Is that kind of, do you have to use one oar? Or? Yeah, we tried with two oars and then we just one oar on one side. Yeah. But it took us a while to figure it out. Yeah. It was interesting. But it was nice because the wind was sort of behind us, so we got it. You know? Yeah. So when you get it right, it's lovely. Hvordan er temperaturen? Sjukt bra! Sjukt bra! Søndagsmorgen kunne roerne sove lenge, ete frokost i ro og mak og bade litt før de fant bagasjen og sette seg til årene. Makrell? Jeg fikk noen på en sånn skjei da. Så gikk færa gjennom Skåtøysundet, grunt og smalt, og en runde av noen forskjellige holmer på vei inn gjennom Lysefjorden. En kikker blant annet innover til Drangsvågen, Ytre Drange, der er en plass med sterk båtbyggerhistorie.
Videre så kom vi inn i Lysevågen, som er en nydelig naturhavn på nordenden av Lysøen, Ole Bulls i øy. Og vi vandret på de fine stiene på Lysøen opp til tårnet, og kikket også på villaen som Ole Bull fikk bygd der. Nest siste stoppet på turen hadde vi i Søvik. Rune Søvik, etterkommer etter båtbyggerslekto Søvik, ga en omvisning og viste også sitt eget arbeid, for han har restaurert temmelig mange oselvere og andre tradisjonelle båter. Jeg har ikke bygd, men jeg har restaurert. Mange båter da? Godt over 1000. Og det er sikkert den som har gjort det mest? Ja, jeg tror ikke det er en i Norges land som har vært i nærheten av så mange reparasjoner som jeg har gjort. Og har du noen formening, vet du noen tal på hvor mange båter for eksempel Nils, Alfred og Nikolai kan ha bygd her i de 50 år som ble drevet her i dine huset? Jeg må gi meg på den, jeg vet ikke. Men jeg vet, spesielt Alfred, han hadde alt sammen klar, så brukte han 3 uker på en hel oselver. Men da var det jo jobbing, den rundt, at å sitte i Sponhaugen og kose seg. Og helt avslutningsvis så kunne roerne gli inn til Kais på Buena Café i Lysefjorden og nyte en god buffetmiddag og si seg godt fornøyd med årets utgave av Den store roen. Ja, hvordan har turen borte har vært nå da? Den var helt fantastisk. Fint vær, kjempet jo for alle. Ja. Sånn skulle flere vært med på. Så dette her er noe du vil anbefale til andre? Ja, det andre har vært jeg med da. Så det været så fint sett her, så jeg er litt overrasket at ikke flere er med på da. Det er en fin sport for både unge og gamle. I stedet for å gå på helsestudio, så dette her er tingen. Frisk luft og ingen svetter opp. Så det er bra.